Norsk elektroteknisk komité hadde en egen stand på Eliaden som ble arrangert på Norges varemesse på Lillestrøm 1. juni. Her ble den reviderte normen NEC 400 lagt fram for første gang. NEC 400 er en normsamling som gir regelverk for installasjoner i landbaserte elektriske anlegg. Hvorfor kommer det en revidert utgave nå? Fordi at NEC 400 og normsamlingen der er jo basert på internasjonale normer, og de er under stadig utvikling. Samtidig som teknologien endrer seg og utstyr endrer seg, så må også regelverket følge opp det. Dette er jo et lovfestet norm. Hva betyr det? Ja, det er vel ikke riktig å si at NEC 400 er en lovfestet norm. Men vi har en forskrift som er underlagt noe som heter el-tilsynsloven. Og forskriften for elektriske lavspenningsanlegg henviser til NEC 400 som en standard. Og bruker man den standardens metoder, så er det tilstrekkelig for å oppfylle forskriftenes krav. Kan du trekke frem de viktigste tingene som handler om dette med å bygge hus, for eksempel? Installasjonsbiten? Ja, det er å få til et elektrisk anlegg som er tilpasset den bruken man skal ha. Og i Norge så har vi jo litt spesiell bruk av elektrisk anlegg. Vi bruker elektrisiteten til oppvarming blant annet og så videre. Så vi må ha kapasitet nok og et anlegg som er godt nok til å ivareta de utfordringene det er. Er det andre ting du mener er viktig å trekke frem når det gjelder denne normen? Ja, det er mange ting som er viktig å trekke frem, men den gir altså krav til det totale elsikkerhetsnivået i boligen. Både når det gjelder det med overbelastning av anlegg, dette med overspenning i forhold til lyn og tordenvær, og i forbindelse med kortslutninger og jordfeil og andre feil som kan være fare både i forhold til brann og berøringssikkerhet. Ja, den må jeg i hvert fall ha. Ja. Men da håper jeg det blir bra.